Det Alexandra Kostova som sitter på toppen. Femteplass I Storbakken på Lillehammer. Henne skal vi se opp for når vi kommer til Oberstdorf neste helg. Det litt trekk imot inn I bakken igjen. Kan vi gå topp det her? Få løfte. Oi, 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 ned mot bakkestørrelse her på Alexandra Kustova. Trives når hun får seg en liten flytur. 95 meter og bare halvannen meter bak bakkerekorden til Iratsko Stolt. Ja, trakk et bra lodd på startnummeret her. Kostova og får jo hele minus 15,5 på vinden her og ordentlig oppdrift når hun kommer ned til hoppet men hopper jo også da desidert lengst her leder bare med 1,6